Hun har sittet her nå hele dagen og sett på, og det er stor ære at hun har kommet her for å se og være med oss i dag. Hun vil gjerne si noen ord. Kan vi få en stor og deilig og verdig applaus for vår statsminister Erna Solberg? Dere er et fantastisk syn. Som statsminister så er det veldig hyggelig å få lov å være her. Jeg liker musikk. Jeg liker å gå på konserter. Jeg har stått rett opp og ned til Lars Vaular. Jeg har vrikket litt på hoftene til Rihanna. Den Zumba-greien var kanskje litt overdrevet. Men jeg må innrømme at det har ikke vært så mange hagekonserter. Så dette er altså min første hagekonsert. Den er jo litt større enn vanlige hager, da. Men jeg har jo hørt ryktene om denne hagekonserten. Jeg har hørt at det er muntre mennesker, magisk musikk, storartet stemning. Og det stemmer jo når jeg har vært her en liten stund. Derfor har jeg altså gledet meg for å komme hit. Men særlig fordi at dette er en helt spesiell type konsert. Aksept er altså mer enn denne hagekonserten. I 25 år har dere jobbet med og for mennesker som er berørt av HIV. Dere er en viktig samarbeidspartner for helsemyndighetene i arbeidet med å få redusert nysmitte og sikre ikke minst god oppfølging til mennesker som har blitt smittet. HIV er blitt en kronisk sykdom. Og mange trenger veiledning om hvordan de kan leve med sykdommen, og hvordan de kan klare å mestre hverdagen sin. Det gir altså aksept. Dere når frem til den enkelte, ikke minst gjennom likemannsarbeidet. Det er fortsatt mange som skjuler at de har HIV, og det er fortsatt mange av dem som skammer seg. Det er det altså ingen grunn til å gjøre. Og mer enn det leger og forståsegpåere når frem, så når organisasjoner som bygger på likemannsprinsippet bedre frem enn mange andre. Har du vært igjennom det selv, så klarer du å forklare hva det er mye bedre. Dere har altså bidratt til å gjøre dagene lysere for veldig mange. This is the 13th time Accept has organized the garden party to draw attention to the issue of HIV and the situation for HIV positive people. HIV has become a chronic disease. Many people need guidance on how to live their life with HIV and how to cope with their daily life. Many still hide the fact that they have HIV, and some still feel ashamed. Accept has helped to make the life a little brighter for a lot of people. Jeg har altså lært at det finnes egentlig to typer hager. Jeg tar med min tredje, så er det en tredje type. Det er den overgrodde typen. Den er sterkt. Men det finnes altså i hovedsak to typer hager for de som passer på hagene sine. Det er nyttehagen, og så er det prydhagen. I kveld er dere en vakker prydhage i midtsommerpakt. Men mest av alt så er dere en nyttehage. Tusen takk for den jobben dere gjør. Jeg ønsker dere lykke til, og så gleder jeg meg til masse god musikk og annen underholdning fremover. Takk.